Siri, nå har du trent med damelaget. Det er fredag morgen, og i morgen så er det en viktig kamp. Alle kamper er viktige, men dere leder serien fortsatt. Det gjør vi, det er vi veldig glad for. Men i morgen er det en viktig kamp. Det er vel fem kamper igjen, og hver kamp lever sitt eget liv, har Roger sagt i dag. Så det her er en ny kamp som vi er veldig innstilt på at vi må ta tak. Motstanderen heter Kattem, og la oss si du skal snakke med en person som er falt ned fra månen, da, som aldri har hørt om Kattem. Hva ville du sagt til den personen om Kattem for å forklare personen om laget? Spørsmålet om jeg hadde brukt denne dialekten, men jeg hadde vel sagt at Kattem er et lag fra Trondheim. De er flinke til å skåre i begynnelsen av kampene, så det er veldig viktig at vi er veldig opps i begynnelsen. Og da har de ofte kanter som flyger inn i bakrommet og lurer seg inn bak rygg. Så det er vel det de er mest kjent for. Og så har de akkurat fått en helt skadefri tropp, så de er veldig gira på liksom, nå er vi i gang, sier de. Og det å holde tett bak, der kommer jo du inn, ikke sant? Der håper jeg å bidra litt, ja. Ikke til at de får mål imot, men hindre det. Mm. Da gjelder det egentlig bare at flest mulig kommer på kampen og heier. Det hjelper det. Ja, herregud. Det er jo liksom sånn, herregud. Det er liksom sånn, det ble helt sant. Nei, men ja, det er veldig viktig at folk kommer og heier. Vi setter jo utrolig pris på den støtta som, og de var jo der på landskampen også. Så, ja, de var det. Jeg så det med. Ja, men det er liksom litt sånn her, jeg synes liksom at de her sangene som de brukte til Norge, de må de bare kjøre om igjen til Stabæk med en gang, for det var nesten sånn her, det var nesten litt sånn ekkelt å høre på. Ja, det er jeg helt enig. Men det var veldig koselig at de heier da. Du, en liten ting til etter, det er jo kamp på lørdag på Nadderud. Men på søndag, og det er litt derfor du er her på Telenor Arena, så har du sagt ja til å hjelpe oss litt. Ja, jeg ble jo spurt om det ærefulle oppdraget å være litt sånn intervjuer rundt om her, og det har jeg sagt ja til, og jeg vet ikke helt om jeg ble litt sånn paff når jeg så antrekket mitt da, men rosa drakt, keeperdrakt, det passer meg fint. Så folk som vil se kampen Stabæk-Odd og se Siri i en rosa keeperdrakt, de kan komme på Telenor Arena søndag klokka 6. Ja, da håper jeg kommer kjempemasse. Takk skal du ha, og lykke til. Takk.